Kvadratrot av produkt och bröck. Sättning. Kvadratrot av produkt och bröck. La A vara större än eller lik 0 och B vara äkta större än 0 vara reella tal. Då gäller kvadratrot av A gånger B är kvadratrot av A gånger kvadratrot av B. Kvadratrot av A delt på B är lik kvadratrot av A delt på kvadratrot av B. Lägg märke till att här må B vara förskälig från 0, för du kan inte dela på 0, det blir bara tull. Kommentarer. Ligning 1261, alltså denna ligningen, säger att kvadratroten av ett produkt är lik produkten av kvadratroten. Ligningen 1276, som är denna ligningen, säger att kvadratroten av en bröck är lik bröcken av kvadratroten. Vi husker fra et tidligere avsnitt at potenser oppfyller samme type egenskaper, nemlig A ganger B i andre er lik A i andre, B i andre. Legg merke til parentesen her, den er viktig. Og A delt på B i andre er A i andre, B i andre. Igjen, denne parentesen er også viktig i denne sammenheng. Altså, kvadratet av produktet er lik produktet av kvadratene, det så vi her, og kvadratet av en brøk er lik brøkken av kvadratene, det så vi her. Kvadratet av en sum er ikke lik summen av kvadratene. Altså, kvadratrot av A pluss B er ikke lik kvadratrot av A pluss kvadratrot av B. Det er galt. Det samme gjelder for subtraksjon, nemlig at kvadratrot av A minus B er ikke lik kvadratrot av A minus kvadratrot av B. Det er galt. Eksempel på kvadratrot av produkt og brøk. Kvadratrot av 9 ganger 16 er lik kvadratrot av 9 ganger kvadratrot av 16. Som er lik 3 ganger 4, siden kvadratrot av 9 er 3, og kvadratrot av 16 er 4. Og det her blir 12. Kvadratrot av 9 delt på 16 er lik kvadratrot av 9 delt på kvadratrot av 16, og kvadratrot av 9 er 3, og kvadratrot av 16 er 4. Kvadratrot av 8, det er lik kvadratrot av 4 ganger 2, fordi at 8 er 4 ganger 2. Og det er lik kvadratrot av 4 delt gange kvadratrot av 2. Men det her er jo lik 2. Altså, vi får 2 ganger kvadratrot av 2. Legg merke til at kvadratrot av 2 kan vi ikke gjøre noe mer med, så det er dette som blir svaret. Eksempel. La oss se på dette uttrykket, og forenkle uttrykket så mye som mulig.
Løsning. La oss fjerne kvadratrota i nevneren, altså denne, ved å utvide brøkken. Vi har altså 3 delt på kvadratrota av 2, så utvider vi brøkken med å gange med kvadratrota av 2 og dele med kvadratrota av 2. Da får vi at kvadratrota av 2 ganger kvadratrota av 2 er 2, og vi har nå fått brøkken oppe. En liten sidekommentar er at man kan se, vurdere om det her er enklere enn det her. Men nå har vi i hvert fall brukt utvidelse av brøkka til å utvide dette uttrykket til å komme dit og flytte kvadratrota derifra og opp. Eksempel. La oss se på dette uttrykket og forenkle uttrykket så mye som mulig. Løsning. La oss igjen fjerne kvadratrota i nevneren ved å utvide brøkken. Da har vi dette uttrykket å utvide brøkken. Da utvider vi brøkken med kvadratrota av 3 minus kvadratrota av 2, både oppe og nede. Så hvorfor gjorde vi det? Jo, fordi vi ser at da kan vi bruke konjugatsetninga, da vi har pluss på den ene og minus på den andre. Og det er det vi har her, pluss på den ene og minus på den andre. Og da blir dette her a i andre minus b i andre, altså den første i andre. Og så b der minus b i andre. Og da ser vi hva dette uttrykket blir med en gang, og vi får 3 minus 2, og så ganger vi inn her med pilmetoden, den distributive lov, og da får vi kvadratrot av 2 ganger kvadratrot av 3, og så tar vi den, og så får vi minus kvadratrot av 2 ganger kvadratrot av 2. Da ser vi at det her er kvadratrot av 6, det kan vi ikke gjøre noe med, og det her er bare 2, det blir den, og 3 minus 2 er 1. Så det blir egentlig delt på 1, men det er det samme som kvadratrot av 6 minus 2. Da har vi forenklet uttrykket så mye som mulig. Eksempel. La oss se på dette uttrykket, og forenkle dette uttrykket så mye som mulig igjen. Løsning. Vi fjerner kvadratrota i nevneren ved å utvide brøkken atter en gang. Altså, vi har dette uttrykket å utvide ved å gange med 2 pluss kvadratrota av 3 oppe og nede. Og hvorfor gjorde vi det? Jo, fordi vi ser igjen at konjugatsetninga hjelper oss, nemlig at vi har pluss på den ene og minus på den andre. Vi har altså pluss på den ene og minus på den andre, og da forsvinner krysslidde, og vi får a i andre minus b i andre. Så i vårt tilfelle så ser vi at vi har a lik 2, og b lik kvadratrot av 3. Og da bruker vi den og får 2 ganger 2 er 4, minus kvadratrot av 3 i andre, som er 3. Og 4 minus 3 er 1, så dette blir 2 pluss kvadratrot av 3.